mitt navn er Kristine, og jeg er særlig opptatt av denne nettvettregelen. Så grunnen til at denne nettvettregelen engasjerer meg utrolig masse, er fordi det er så lett å utgi seg av å være noen andre på nett. La oss si at du skal møte din nye nettvenn, og når du møter opp, så er det en mann på 40 som står der, og ikke en jente på 13 som du håper på. Men heldigvis så er det jo ikke alltid sånn. De fleste lyger jo ikke om hvem de er. Men skal du møte noen fra nett, så er det viktig å ta noen forholdsregler. Det er selvfølgelig mye lurere å møte noen på et stort offentlig sted, i stedet for å dra hjem til personen. Jeg begynte med YouTube da jeg bare var 14 år gammel, og på den tiden så fikk jeg så mange nye nettvenner som jeg hadde utrolig lyst til å møte. Jeg hadde som oftest med meg mamma eller en annen voksen jeg stolte på, og mine nettvenner var alltid åpne og forståelsesfulle for det. Mitt første møte med nettvenn var faktisk på Oslo sentralstasjon, og det gikk veldig, veldig fint. Men slik er det jo ikke for alle. Derfor er det utrolig viktig at dere alltid har med noen dere stoler på når dere skal møte en ny nettvenn.